God fredag fra Valdi 5. I dag det herrestafett, og det 31 år siden Oddvar Brå her brakk staven sin. Først og fremst, Oddvar, så det sikkert veldig hyggelig for utøverne at du har tatt turen hit. Kan du fortelle litt om hva du gjør her? Ja, her jeg da med et reiseselskap, og så prøver jeg da å gi litt såkalt stalltips da, på hva som foregår bak. Samtidig så gjør jeg en liten annen jobb også da, ettersom jeg jobber i Olympiatoppen. Og så i tillegg, kanskje det som jeg synes artigast her da, det jo da å få konkurranser, men også å treffe noen gamle konkurrenter. Det jo kjempeartig, for de har holdt på så lenge at jeg må jo treffe noen her uansett, altså selv om de er ung eller gammel. For det har jo også skjedd en del innen staking og teknikken der. Vil du si at teknikken som er brukt i dag setter høyere krav til utstyret? Ja, altså den setter større krav til en stiv stav. Ja. Det jo ingen tvil om, for det stakingen da er mer kraft. Den setter i gang stavtaket som er så viktig, så dermed så er det avhengig av at du har en stav som er stiv nok og som gir energi tilbake. Mm. Så det er ingen tvil om at en gammeldags stav, den har ikke vært god nok i dag. Nei. Helt til slutt, har du noen stalltips til hvordan vi skal få gull i dag? Nei, vi har jo et sterkt lag da, så, og Peter visste jo her nå for en par dager siden at han er i stor form, og da har han egentlig visst hele mesterskapet, selv om det kanskje har vært noe stang ut. Så jeg satser på han avgjør den stafetten her for å bli norsk. Mm. Vi får bare krysse fingrene, et par timer igjen nå.